I forrige avsnitt så snakket vi om parameterframstilling for rette linjer. Nå skal vi da over på kurver, krumme kurver. La oss bare repetere. Vi hadde en posisjonsvektor. Den brukte vi ofte bokstaven R på, og det hender også at vi bruker bokstaven S. Og så var det da en parameter som vi ofte oppfattet som tid, T. Og x- og y-komponent, første og andre komponent av denne posisjonsvektoren, den skriver vi da som x av t, det er en funksjon av t altså, og y av t, og både x og y her er lineære funksjoner. Et eksempel, altså lineær funksjon, da er t opphøyd i første. Så her kan vi skrive for eksempel t minus 2 pluss 3t, og 4 minus t. Og dette kaller vi da for vektorform, parameterframstillingen, eller det er ikke parameterframstilling, det kalles kurven er på vektorform, vektorfunksjon. Og vi ser nå at vi har en lineær funksjon her, fordi t er i første, og det samme her, t er i første, så det er to lineære funksjoner. Og hvis vi nå ville tegne opp den rette linjen, så kunne vi for eksempel ta r av 0, se hvor er partiklen ved tiden t lik 0, eller når parameteren er 0, ja da bare setter vi t lik 0 her. Og da ser vi at vi ville få 2 pluss 2,4. Så det er det punktet som partiklen er i ved tiden t lik 0. Så kunne vi, det letteste er å sette t lik 1 da, kunne sette hvilket som helst andre tall. Og setter vi t lik 1 her, så får vi 2 pluss 3 ganger 1, det er 5. Og hvis vi da har t lik 1 her, så får vi 4 minus 1, det blir 3. Så vi vet altså at posisjonsvektoren er 2,4 ved t lik 0 og 5,3 ved t lik 1, og da har vi to punkter i planet, og da kan vi trekke opp den rette linjen. Her så kan vi også da ta ut x- og y-komponent hver for seg. Hvis vi tar ut x-komponenten her, altså første komponenten, så får vi at x er lik, det er ikke så vanlig å skrive x av t akkurat da, 2 pluss 3t. Da har jeg tatt ut x-komponenten her. Så tar jeg ut y-komponenten. Da får vi at y er lik 4 minus t. Jeg skriver 1t der, ja. Sånn. Og da skrev vi gjerne, liksom, hvis linja kalles for L, så skriver vi L kolon. Altså firkantparentes, og dette kalles parameterframstilling for linjen. Og det vi da skal merke oss, det er følgende her. Hvis vi nå tar og tenker på de to der, så er det det vi kaller startpunktet, eller fastpunktet, eller utgangspunktet, 2,4. Og legg merke til at det var det vi fikk når t var lik 0 her oppe. Og det vi har her, og ta med det fortegnet der, 3, minus 1, det er da det vi kalte for fartsvektoren, eller retningsvektoren, til linjen. Så hvis vi nå prøver oss å tegne opp den rette linja vi har her, så vil altså dette startpunktet, det vil være på 2,4, noe sånt nå, 2,4 her, y og x, mens 3, minus 1, det betyr da at vi går 3 mot høyre og 1 ned. Og dermed, det er da retningsvektoren. Jeg kan tegne den i blått. Så vi har altså utgangspunkt og så retningsvektor, og så har vi da en rett linje som går gjennom disse to punktene sånn. Hvis den t-en varierer fra minus uendelig til pluss uendelig, så får vi med oss hele linja uendelig langt i begge retninger. T lik minus uendelig, eller t går mot minus uendelig, da får vi liksom uendelig langt utover her. Når t går mot pluss uendelig, så får vi langt utover mot høyre og nedover her sånn.
Hvis vi derimot lar for eksempel t gå fra 0 og så til 5, ja, så vil vi bare få med oss en del av linja herfra, ifra t lik 0, og så utover for eksempel hit et eller annet sted. Og i praktiske oppgaver så vil som regel den t-en være begrenset, gå ifra 0 og så utover et stykke. Hvis vi skal ha med oss hele linja, så må altså den t-en gå mot uendelig, både pluss og minus uendelig. Det kan være hva som helst. Så vi kan godt skrive her at t er med i reelle tall. Da får vi med oss hele linjen. Sånn. Nå har vi da sett på hva som skulle til for å få rett linje. Da måtte vi ha lineære funksjoner på x av t og y av t her. Men la oss nå se hva som skjer hvis vi ikke har lineære funksjoner på begge to. La oss for eksempel ta at x'en er t minus 2, det er jo en lineær funksjon. Men så tar vi da en fjerdedels t i fjerde minus t, også minus 2 på y'en her sånn. Dette er altså da en vektorfunksjon, men vi kan godt skrive det på sånn parameterframstilling, sånn som dette, bare at da blir det ikke en rett linje. Så da kan vi skrive det sånn. X'en er lik t minus 2. Det er ikke feil å skrive x av t her, x parentes t. Y er lik, også t minus, nei, det var den. En fjerdedels t i fjerde, nei, t i andre mener jeg, det skulle være andre her. Sånn, t i andre. Også minus t og minus 2. Og her har vi da grafen til noe helt annet enn en rett linje. Og hvis vi da skulle regne ut noen punkter, og det måtte vi gjøre, noen punkter på den grafen, så måtte vi sette inn forskjellige verdier av t her eller her oppe. La meg bare prøve å regne ut hva blir funksjon r av 0. Det er lettest å sette inn. Og da ser vi at vi får minus 2 på den første her, og på y'en så får vi også minus 2. Og så kan vi sette inn r av 1. Da vil vi få 1 minus 2, det er minus 1. Og så får vi da, hvis vi setter inn 1, så får vi 1 i annen er 1, så vi får en fjerdedel. Minus 1, minus 2. Altså minus 1, komma. Da får vi minus 2,75 på y. Så her har jeg satt inn 0 og 1, og vi kunne sette inn 2 og 3 og 4 og så videre. Og vi kunne bruke kommatall her. Sette inn at t er lik en halv 0,5 og så videre. Og etter hvert så vil vi da få mange punkter som grafen går gjennom, og dermed kunne vi tegne opp den grafen her sånn. Men la oss nå prøve dette i autograf, så har vi liksom automatisert det arbeidet her litt grann. Da trykker jeg på enter, og så taster jeg da inn det skulle være. Det var vel t min, x er lik, vi må ta med x er lik t minus 2, og så noe speiser, og så semikolon, og så får vi y. Y er lik, og så var det en fjerdedel, og så var det t opphøyd i andre, og minus t, og minus 2. Og hvis vi nå ønsker at t skal gå ifra 0 og utover, så gjør vi det her. Innstillingen for oppstart, da tar vi manuell, og så starter vi på t lik 2, nei 0. Og så kan vi ta oppover til for eksempel 8.
Og hvis vi skal få den til å gå rolig, så må vi ta 0,01, eller kanskje enda litt langsommere, sånn. Og da kommer grafen opp med en gang, men vi må trykke på skilpadde, og så prøver vi en gang til. Og da ser vi at her kommer grafen fram. Og da står nede her, så står hva t er, og x og y er. Jeg vet ikke om det går an å stoppe nå, det burde kunne gå an. Og da ser vi at her har vi slett ikke en rett linje. Og ved t lik 0 så fikk vi at den begynte på minus 2, minus 2. Og så bare fortsetter den da til t er lik 8 her sånn. Så i praktiske oppgaver så hender det at man da får at et eller annet, det kan være en båt, et fly, et dyr som løper på en sånn bestemt måte, og så har man da kanskje en annen graf, hvor man da får en kryssning, så skal man finne ut om disse to dingsene kolliderer, hvor grafene skjærer hverandre og slike ting. Men i alle fulle fall, her kan vi nå fremstille grafer, kurver som ikke går an ved hjelp av funksjoner. Vi kan faktisk få at kurver går helt rundt når det gjelder parameterframstilling. La oss tenke oss at vi nå har et koordinatsystem på vanlig måte. Og så har vi da den vinkelen her, den sier vi er lik t. Og det betyr at denne strålen fra origo ut hit, eller dette linjestykket, det går rundt og rundt og rundt. Etter hvert som t vokser fra 0 også til for eksempel 360 grader eller 2 pi. Og hvis vi nå sier at den lengden, den radien her, er 4, bare for å ta et tall, så vil den der, den vil være 4 ganger kosinus til t. Mens denne høyden, y, kan jeg skrive x er lik, mens denne y'en, den er lik 4 ganger sinus til t. Og så lar vi bare t gå fra 0 og så til stort tall. Da vil vi få en graf, en kurve, som går som en sirkel rundt på denne måten her. Og la oss prøve det i autograf. Så da skriver jeg x er lik 4 ganger, og så var det kosinus til t, og så semikolon imellom, og y er lik 4 ganger sinus til t. Tror ikke vi trenger parentes rundt t her, men jeg er ikke sikker. Vi kan jo nå prøve. Så var det innstillingen for oppstart, manuell, 0 til 2 pi foreslår. Det er en hel runde. Det er noe vi har i tredje klasse, at 360 grader er 2 pi. Og så var det trinnene her var små. Så da prøver vi den, så ser vi. Og da ser vi at vi får en sånn sirkel, rent bortsett fra at den blir jo borte litt grann her. Og hvis man ikke synes den var rund, så kommer det av at vi må sørge for at enhetene er like store. Og da kan vi jo vise hvordan dette her går. Da ser vi at så det blir en vakker sirkel ut av dette her. Så dette her, det er ikke grafen til en funksjon, for til hver x, for eksempel når x er lik 2, så kan vi ikke ha to funksjonsverdier når det gjelder grafer, funksjoner. Vi kan bare ha én funksjonsverdi til hver x, og derfor så kan dette aldri være grafen til en funksjon. Det kan være grafen til to funksjoner, men ikke til én. Og derfor så er faktisk parameterframstilling av kurver, det er en mer generell måte å fremstille kurver på, å få tegnet kurver, enn
det grafen til funksjoner er. Så dette er faktisk en veldig kraftig sak, det at vi kan bruke vektorframstilling av kurvene eller parameterframstilling slik som her. Så det eneste nye, det er altså at vi da også kan ha med oss andre former enn akkurat lineære funksjoner her. Her kan vi ha annengradsfunksjoner, tredjegradsfunksjoner, sinus og kosinus, som vi tok et eksempel på nå. Så vi kan altså få fram veldig generelle kurver ved å bruke parameterframstilling, eller det som er nesten det samme, vektorframstilling for kurver. Bare for å se hvor generelt dette her, og hva slags kurve vi kan få til. Jeg har nå tastet en x dette her, det betyr bare at nå varierer radien litt her. Se noe så rart nå. Riktig vakkert må det sies å være. Ok, da har vi sett litt på hva parameterframstilling og vektorframstilling til kurve kan være, at vi bare må ha, vi kan ikke bare bruke lineære funksjoner her. Det vi skal se på i neste video, det er at vi kan ha både fart og akselerasjon. Dette er veldig nært knyttet opp til fysikk, todimensjonal bevegelse i fysikk, og det er noe som vi har både i fysikk 2 spesielt, men noe lignende også i fysikk 1. Så da tror jeg vi gir oss med det når det gjelder parameterframstilling for kurver, og så tar vi da fart og akselerasjon ved neste korsvei.